dagens episode av Brille. Har lyst til å se hvem som er med i kveld? Har lyst til å se det, eller? Bli med bort her og se det, vel. Der er jo stand-up-komiker og kjent fra utallige TV-reklamer, Yngve Skomsvold! Og jeg tror ikke mine egne øyne. Han mørke, pene Ylvis, Vegard Ylvisåker. Og se hvem som er på denne siden, da. Det er jo jaggu meg radio- og TV-komiker Tore Sagen. Og nå står ikke verden til falske. Ved siden av han har vi fader meg mannen i evig overgangsalder, Bård Tufte Johansen. Og velkommen til dere, altså. Vet dere, altså, i dag er vi i dette panelet, rent teknisk i hvert fall, bare menn. Så kan man spørre seg, hvor blir det balansen mellom det feminine og det maskuline, mellom yin og yang? Det skal vi finne ut nå, fordi de har tatt med seg noen bilder fra de var små, og jeg skal finne fram den feminine kraften i alle disse tøffe mannfolka. Yngve, som ung mann. Altså, du ser jo i dag veldig flott ut, men som ung mann, du hadde sånn nydelig, langt hår. Jeg vil ikke kalle det yin, mer en slags, du var en slags sånn, litt, er det en Aune Sand-stil? Var du en pompøs, poserende type? Hva var grunnen til at du hadde dette lange håret? Ja, det kan hende at det lange håret, det bare kom, kan man si. Altså, de gjør jo gjerne det. De gjør det, men jeg gikk på Romerike folkehøgskole, som er sånn skuespillerskole. Ja. Så det er kanskje derfor jeg prøvde å se litt sånn pompøs ut på bilder. Ja, posere litt, da. Ja, så var det derfor du ikke så i kamera? For det var teit. Det hadde jeg lært at man ikke skal gjøre. Men du ville bli skuespiller? Ja, jeg søkte på teaterskolen 2 ganger også. Oi! Jeg gjorde det, altså. Du kom inn, men gadd ikke gå det. Ja, riktig. Men du er jo skuespiller, du er jo med i masse reklamefilmer. Ja, altså, jeg kom inn på reklamefilmhøgskolen da, kanskje. Det gjorde jeg. Det er ikke så vanskelig å komme inn der. Men Yngve, så du ble aldri skuespiller, men fader også flott det var den gangen. Så kjøttfulle lepper og veldig pen. Du er pen nå. Jo, men nei, det var ikke det jeg skulle si. Det var ikke det jeg skulle si. Jeg skal bare si takk for det. Jeg mente ikke å bifalle. Nei. Vegard, da jeg så dette her bildet av deg, så tenkte jeg at du som gutt så hadde du mye omsorg og ømmet til deg. Du spilte piano for småbrødrene dine. Helt til jeg fikk øye på at din lillebror Bård, han har fått møkkajobben med å trykke på fotpedalene. For det gidder du ikke gjøre selv. Nei, det er sant. Det er vel sånn det har fungert hele oppveksten vår. Helt til det plutselig snudde. Nå er det litt sånn motsatt. Nå sitter jo liksom han og mesker seg i midtsete mens jeg sitter på siden der. Ja. Men hva er det sånn at er en sånn makt? Hvem er liksom bestemmer i forholdet deres? Nei, altså det er vel egentlig ganske jevnt. Han har fått lov å sitte der i midten fordi at jeg bestemmer det mest andre ting. Du ligner på Bård, det er sånn. Syns du det? Ja. Takk. Broren din. Ja. Hvilken Bård tror du da? Du tenkte Bård i tredjeperson, da? Ja, jeg tenkte bare, du snakker jo alltid om det selv. Jeg går ofte rundt til folk, jeg sier du ligner på Bård. Bård er blitt sånn, Bård er sint nå. Ja, men du sa det. Når du møtte meg i sted, så sa du jo, Bård, jeg er glad for å se deg i dag. Tore, du hadde jo flere liksom, kvinnelige sider som liten. Når du ser på dette bildet fra stranda, det er sjelden å se en gutt på den alderen være så målrettet på å bli brun. Ja, det er så rart, for akkurat det bildet der så husker jeg husker at jeg hadde sykkelshorts, som det het den gangen. Altså trang shorts er lik sykkelshorts. Så husker jeg at jeg hadde Walkman og solbilder, men jeg kan ikke huske at jeg sorte meg. Så at jeg rett og slett bare har blitt dopa ned av foreldrene mine og lagt i sola, for da kan de ta med meg hjem til Norge igjen etter hvert på ferie og si sånn, se så rike vi er som har råd til å bli brune om sommeren. At det er sånn statusgreier, for jeg kan ikke huske å ligge der og sorte meg. Men du har jo klaget over at du har mye føflekker, men nå skjønner man jo det hvis du ligger og steiker deg fra du er 5 år gammel. Ja, får man føflekker av å sole seg? Er det det som er... De kommer mer frem, har jeg tenkt. Ja, kanskje. Jeg har aldri skjønt hvordan og hvorfor og når, ikke minst, føflekker kommer. Men nå har jeg begynt å fjerne det igjen, for det har blitt for mye. Ja, mange har du tatt bort? I Photoshop har jeg fjernet alle sammen. Altså... Jeg ser så bra ut. Bård, du har alltid vært en veldig sånn kjærlig og omsorgsfull fyr, og det var det åpenbart allerede som ung gutt. Det eneste jeg reagerer på med dette bildet her, er den slappe dødmannshånden du har lagt på skulderen til han blonde englegutten.
Ser du den? Ser jeg etter den der. Nei, vi er veldig, du ser veldig hvor glade vi er, lykkelige. Ja, dere ser veldig glade ut. Som jeg husker det bildet, så var det... Vi var flyktninger, vi flykta til Porsgrunn. I en gummibåt fra Skien, og så kom vi fram der, og uten foreldre, og da sitter vi der og veldig letta. Men nå ser jeg først hva som egentlig skjer der. De har jo lyst til å stikke av. Du holder jo han ene gutten fast i et jerngrep. Ja, veldig rart grep også. Veldig unaturlig grep. Veldig vondt grep. Du bruker ikke lillefingeren, den henger på siden. Kan ikke vi se på det bildet her hele sendinga? Altså, jeg tror vi kommer til å se så mye ting Jeg her. har også funnet ut noe annet her, og det er at du er ikke der i det hele tatt. Du har bare malt ansiktet ditt på furupanelet. Og øynene og munn. 4 menn med mange myke, feminine sider, og nå skal vi se hva det duger til når det drar seg ordentlig til. Vi kjører i gang.